Da er vi på tur til Megrunntjøna igjen, i knallvær. Ikke like heldig som førre gang, nei. Vi satser på at det er verdt det. Håper det. Den ser ganske fin ut. Action Slim 85, massiv sardin. Er det fisk på G-Fix? Ingen kjempe, men... G-Fix. Blue Pink Sardin. Enning fisk. G-fisk selv. Nå er det G-fisk satt. Iris flyer. Den er penere. Da blir det første på over kiloen her, eller? Kanskje? Ja. G-Fix Iris Flare. Den vil ned i alle fall.
sitter jeg på flipper UV flash. Oi, det er krafter til han da. Oi, han er pen også. Han er jævlig pen. Deilig. Nå er vi klispløtt og kalde, så nå håper vi den er ledig. Skal vi bo her i natt og fyre opp, tørke klær og utstyr. Her er da beten vi har fått fisk på i dag. Det er Axion Slim 85, UV Flash og Masium Sardin, G-Fix, Iris Flare og Blue Pink Sardin, Spearhead 70S, Riverbait, litt vanskelig å se fargen i dette lyset. Så er det igjen Flipper UV Flash. Den lever overalt virker som. Like pent som da vi kom. Nå er det dagens første. Jeg fisker med G-Fix Iris Flare. Får vi se hvordan det ser ut. G-Fix Iris Flare igjen. Det er en fisk. Solan G-Fix. Det er nesten så Bjarne fikk fisk også. G-Fix Solan Sunshine. Ja, da er vi ferdig for dagen. Da er det Dessi 2 som leverte fisk i dag. Den leverte nesten flere ganger, men ble litt stang ut for Bjarne i dag. Dette er en Spearhead Ryuki 70S i fargen Riverbait. G-Fix Iris Flare og Solan Sunshine, den her.